Så har vi b-vektor, som har følgende koordinater, x2, y2 og z2. Disse husker vi jo også kan skrives som en vektorsummen av enhetsvektorer. Det er det vi skal benytte oss av når vi nå skal bruke determinanter for å finne kryssproduktet mellom de. For det vi er interessert i her, det er å finne kryssproduktet, vektorproduktet, mellom A-vektor og B-vektor. For å få til det, så skal vi bruke noe som heter determinanter. Og måten vi gjør det på er å lage oss en lite rutenett som ser slik ut, en matrise, og den matrisen skal være 3x3 stor, og så lager vi sånn strek på hver side. På øverste linja så skriver vi enhetsvektoren EX, EY og EZ, og faktisk har med vektor her også. Så skriver vi koordinatene til den første vektoren, X1, Y1 og Z1, og nederste linje X2, Y2 og Z2. Slik at vi har enhetsvektoren på første linje, den første vektoren i kryssproduktet på linje nummer 2, og den andre vektoren i kryssproduktet på linje nummer 3. Når vi skal ta determinanten, så det er litt forskjellige måter å gjøre det på. Dette er en 3x3-matrise. Men det som er regelen da, det er at vi skal gange det elementet som er øverst til venstre. Det skal ganges med y1 ganget med z2 først, og så minus z1 ganget med y2. Så her vil vi få y1 ganget med z2 minus z1 ganget med y2. Og så skal alt dette her ganges med enhetsvektoren i x-retning, slik. Sånn. Og så må vi ha annenhver gang pluss og minus. Så den første her er vanlig positiv. Så skal vi da trekke fra neste ledd, men teknikken er helt lik. Da kan jeg skrive det med blått. Nå skal vi ta EY, men de som skal på en måte ganges med hverandre, det er de to som ikke står under den her. Så her må jeg nå ta x1 og gange med z2, som det første jeg gjør. Og så må jeg trekke fra z1 ganget med x2. Da får jeg en ny parentes her. Her får jeg da x1 ganget med z2 minus z1 ganget med x2, og det hele skal ganges med enhetsvektor i y-retning. Skal vi da ta grønt på den siste. Da skal vi igjen ha pluss. Må jeg bruke en ny linje her. Skal vi se, finner jeg en grønnfarge her. Da skal vi ta EZ-vektor, men denne gangen er det X1 som skal ganges med Y2, som det første, og så skal man trekke fra Y1 ganget med X2. Da får vi parentes, x1 ganget med y2 minus
y 1 ganget med x 2. Så skal dette ganges med enhetsvektor i z retning slik. Og da kan vi regnskrive det tilbake til koordinatform. Koordinatform, da har vi jo hver koordinat med et komma mellom. Slik at ex er den ene koordinaten, ey er den andre koordinaten, og ez er den tredje koordinaten. Og da blir altså a-vektor krysset med b-vektor. Etter at vi har brukt determinantmetoden, da kan vi jo bare skrive rett ut her. Da har vi den første koordinaten, det vil jo alt, være alt som står inne i parentesen her. Det vil være y1 ganget med z2 minus z1 ganget med y2. Det var den første koordinaten. Og her har vi et minustegn, så da kan vi jo gange inn det, så da får vi minus foran det første leddet her, og pluss på det andre, så da bytter vi bare rekkefølgen, slik at det setter plussleddet først. Da får vi z1 ganget med x2 minus x1 ganget med z2. Da er det y-koordinaten. Husk på fortegnet at vi bare bytter plass her. Og til slutt x1 ganget med y2 minus y1 ganget med x2. Da har vi vektorproduktet løst nå med hjelp av determinanten. Nå kan vi sammenligne den tidligere filmen hvor vi regnet det ut helt manuelt, og vi ser at vi ender opp med det samme svaret, men med en god del mindre regning.